Gratulerer med førstepass. Takk skal du ha. Hvor sikker var du på å vinne under løpet? Nei, jeg hadde håpet hele tiden, men aldri sikker før siste 200 kilometerne så jeg hadde det, men aldri sikker. Hadde du noe taktikk underveis? Nei, de gikk fort de andre gutta, så jeg måtte bare være med. Og rykket jeg ved Sjusjøen, fikk luke, og da måtte jeg bare gå inn. Hvem frykta du mest? Nei, på slutten så var Espen, Harald Bjerke, og Roger Rupvik og Anders Sjødegren som var de tre sterkeste. Hva skal du gjøre nå? Skal jeg spise litt, og så skal jeg skifte, og så skal jeg slappe av noen der. Tusen takk.